Ja, men nå skal jo vi pokerturnering med jævlig drevne, flinke pokerspillere. Så jeg må jo nesten forberede meg litt, så ikke jeg driter meg helt ut. Så hvis jeg går ut først, så begynner jeg å grine. Du vet jo hvor dårlig taper jeg er. Så jeg har veldig høye tanker om meg selv nå, for å vinne over proffene. Å, herregud, det blir spennende i hvert fall. Jeg tror jeg på deg. Ja. Man må ha trua, så går det gærlig, uansett. Men jeg driver jo vinner her hele tiden, da. Så spørsmålet er om jeg spiller med proffe eller med amatører. Det vet man jo ikke. Never know. High five. High five. Ønsker meg lykke til, i hvert fall. Det trenger jeg. Jeg vet det kommer til å rocke. Ja. Jeg tror jeg. Ja, det er godt. Det har jeg også faktisk. Urealisten Maria. En hjerter til av hjerter! Yes! Beachuben! Oi, filmer du nå? Nå vant jeg igjen! Woo! This town's so lame, I'm feeling so wired. It's 4 a.m, I'm not even tired. We're in your car, we can drive away. Oh yeah, yeah. We're almost there, I'm loving this feeling of something new. Just right what I needed, take me there. We can drive away. Face. Poker face. Ja, er du fornøyd? Ja. Jeg håper sjefen ble fornøyd da. Jeg tror det i hvert fall. God morgen. God morgen. Back to the poker. Nå begynner vel folk å bli lei av at jeg sier det, men i går så gikk det jo veldig bra. Så jeg skal spille igjen i morgen, turnering. Så blir det på lørdag igjen. Til mandag faktisk. Med keyboard. Jeg synes jeg gjorde det ganske bra i går. Jeg var veldig fornøyd. Det er veldig litt. Kappen på skakke og sminka fra i går. Ja, men jeg har ikke orket å ordne meg. Sliten. Fuck! Jeg tappte.
Jeg vet ikke helt. Jeg trodde vi hadde en avtale. Jeg føler vi har en avtale, men jeg husker fader ikke. Greier ikke å plassere den. Nei. Men ja, så sånn er det. Vi gjør det. Ja. Så ser vi hvordan det går med alt og... Tror det går bra, ja. Her er en god feeling. Da er vi barnefri for første gang på en uke eller to. Jeg husker ikke lenger. Men jeg er litt sliten, egentlig. Det har gått hardt for seg det siste. Heldigvis så drikker vi ikke, så da tror jeg det hadde vært enda verre. Synes du bare hadde ligget sånn rett ut på hele sofaen og bare... Men jeg drakk jo så mye energidrikk i går at jeg skalv da. Jeg fikk jo helt panikkangst på slutten. Jeg satt sånn med de tre energidrikkene, så det var ikke noe lurt. Anbefaler ikke å drikke tre, hold om igjen. Vil du ha mer kaffe, eller? Ja, gjerne. Men jeg har en følelse på at det blir en bra dag. Jeg vet det blir en bra dag. Føler du på meg? Ja, han jeg kriget meg på slutten her, satt meg akkurat samme kort. Potten ble splittet. Uff, der ble jeg skuffet, ass. Du, altså.